Click. So Aegon. Siste time i dag. Og den blir så langt de vil. Opp til dere hvor lenge vi skal holde på. Ja, maks 2 timer da. Men ja. Hvis alt er klart vi ikke har spørsmål, så er vi kjapt ferdige. Det er ingen nye ting i dag. Det er kun repetisjon og tidligere stoff. Jeg må si litt om jeg skal si litt om eksamen og det som skjer i morgen. Viktig informasjon. Dette er jo ting som de sikkert vet, men hvis de har problemer med å forstå spørsmålet, så må de skrive hvordan de forstår oppgaven. Og så får de svare ut ifra det. Dette er jo et generelt råd som de er vant med, går jeg ut ifra. Nei, det har jeg ikke gjort. Nei, jeg skal legge den ut med det samme. Nei, jo, men faktisk. Så skal den være utlagt. Ja. Jeg tror ikke spørsmålet er uklare, men i tilfelle skriv hvordan de tolker oppgaver. Svar utenfor det. I stedet for ikke svare, helt sikkert. Ja. Disponering av tid. De har 4 timer. Jeg sa sist at de får spørsmål for 3 områder. Totalt 11 spørsmål. Da har de litt mer enn 20 minutter hvert spørsmål. Rask overrekning. Stemmer ikke det? Ja. Det var 12 spørsmål, så hadde jeg hatt 3 spørsmål i timen. Ja. Jeg tror det skulle være bra tid, men de mente jo at det var litt dårlig tid i fjor. Det var vel litt flere, kanskje litt flere spørsmål i fjor. Ja. Så må de hjelpe sensor. Med det mener jeg at de må få klart fram de viktige momentene, de viktige poengene. Helst ikke gjemme det i masse tekst. De må jo skrive sant, for å argumentere, men prøv å få tydelig fram de viktige punktene. For i evalueringen så må sensor se etter i lista med punkt og moment som skal være med for å få helt rett svar. Rett og slett finne de momentene i svaret. Da gjelder det at de ikke gjør med dem. Det blir vanskelig å finne dem. Så prøv å få dem tydelig fram. Godt tips. Og så samarbeid og plagiat. I og med at dette er en heimebasert eksamen, så kan vi jo selvsagt ikke kontrollere. De kan sitte i lag og svare. Det er jo ingen mulighet til å kontrollere. Det som er viktig her er at de ikke leverer identiske svar. Litt mer om, altså, det er spesielt, altså, de må svare med egne ord, uansett hvordan de jobber. Og det gjelder jo særlig hvis det er oppgave, rekneoppgave, så er det jo litt skummelt hvis de da gjør akkurat den samme feilen. Det går jo an, selvsagt, men da er det kanskje enda mer avslørende. Pass på da. Ikke levere identiske svar.
Det er jo innebygd plagiatkontroll i det her verktøyet Viceflow. Sammenleis, de kan bruke alle hjelpemidler fritt, men igjen, ikke kopier direkte fra nettet. Prøv å formulere svaret med egne ord. Det har noe med også, at du forstår svaret, ditt eget svar. Dette pedler vel også for så vidt inn under plagiatet. Forsiktig med å kopiere fra nettet. Du selvsagt bruker nettet som en ressurs, men skriv svaret med egne ord. Spørsmål, ja. Exakt, da, ja. Ja, vi må kunne, eller de må kunne whitepaperet. Altså, de må forstå whitepaperet. Det er vel... Nei, men hvis du svarer slik ordrett ifra whitepaper eller andre dokument, så er jo ikke det helt bra heller også. Du må prøve å formulere svaret med egne ord, selv om du bruker whitepaper eller andre dokument, så... Det er ikke noe krav at de oppgir referanse, men det er jo heller ikke noe minus da, tvert imot da, men heller ikke krav. Men det kan jo være en måte å, hvis du siterer, at man sier det slik da, hvis du siterer fra whitepaper eller andre plasser, du finner noe som passer hvordan går til spørsmålet, så kan du jo gjøre det ved hjelp av et sitat og skrive hva hen du har hentet det. Ja, så kanskje jeg skal modifisere litt. Hvis de refererer direkte, siterer en tekst, da bør de i alle fall oppgi en referanse. Ja. Ja, men det var en grei, et greit spørsmål, en grei oppklaring kanskje. Fordi i noen tilfeller så vil det være nyttig å kunne vise til, det kanskje er en setning som svarer akkurat på det de sier spørsmålet om. Oppgir også referanse på en. Jeg sier jo ikke på hvordan de siterer, sant? Det får de gjøre. Bare de oppgir kilde, det er det viktigste. Om de da skriver bare Bitcoin whitepaper eller Nakamoto, 2008, altså siteringsstil er ikke viktig her. Så blir oppgaven tilgjengelig i Wiseflow i morgen klokken 9. Dette kjenner jo dit. Tid, bedre enn meg. Jeg kommer også, ja, Viceflow blir brukt som en innleveringsplattform. De kan skrive svar i verktøy de vil. Men pass på at de leser det da. Sannsynligvis Word, altså tekstbehandling, jeg vet ikke hva de bruker på Mac. Ja. For her er, så å si alle svar her kan besvares ved hjelp av Word. Det er ikke krav om spesielle verktøy. Heller ikke noen tunge utrekninger, samtidig at det kan egentlig bruke Word til alle svar. Det kommer også. Du må konvertere til PDF først. Ja, det er jeg usikker på. Kjenner du til det? Ja. Da gjør det. Jeg kommer også til å lage en kopi på Canvas. Bare
I tilfelle ting skjærer seg, i tilfelle noen har problemer med Wiseflow, så kommer det til å ligge en kopi av eksamensoppgaven på Canvas på samme måte som arbeidskravet under oppgave. Da vil de òg kunne levere der. Men det er Wiseflow som er første prioritet. Jeg sa sist at oppgaven er delt i tre hoveddeler. Teknologi, økonomi og styring. Det står her samfunnsmessig, men altså styring, governance. Det er de tre hovedtemaene på eksamen i morgen òg. Og jeg sa òg sist at det er ingen hemmelighet. Fire spørsmål for teknologi, fire spørsmål for økonomi. Tre spørsmål fra styring, governance, samfunnsmessige ting. I det så ligger det jo òg en implisitt vekting. For det blir ingen vekting utover antall spørsmål. Altså alle spørsmål teller likt. Men i og med at det er fire spørsmål her, fire her, tre her, så teller teknologi og økonomi litt mer. Og den samla karakteren. Her er lista over forelesningene og temaet vi har gått gjennom i høst. Fra starten 3.9. til forrige økt 21. Jeg har ikke tatt med seminaret, men seminaret er jo òg en del av det, og er jo òg pensum. Det er ikke bare for så vidt, det er pensum. Så sammen med seminaret så er det da til sammen egentlig 20 dobbelttimer pluss dagens økt. Ja, det er i grunnen alt jeg har i dag. Da er det opp til dere. Vi kan avslutte nå, kan de lese, eller vi kan ta ting og gå gjennom. Ja, Linda. Ja. Ja, når det gjelder arbitrasjeutrekning og rekkefølge, så er tipset mitt at de må rett og slett prøve dere fram da. Definisjonen av arbitrasje er garantert tapsfri handel. Så hvis de kommer til et minusresultat, så er det feil rekkefølge. Nei, hvis, i det arbeidskravet så kunne du jo, du kunne jo gå en annen vei òg. Ja. Ja. Enten så får du Nei, du kan òg gå en annen vei og da få minus. Og da vet du at det er feil. Sant? Du, sant? Da, den viktigste sjekken er at du skal komme ut med et positivt tall. Hvis ikke så er ikke det rett. Så da må du prøve den andre veien. Er det på arbeidsoppgaven? Forelesningen? Ja. Ja. Ja, det er feil. Det er oppgave. Det var en annen som påpekte det.
Det er helt rett. Så da har jeg jo vist at jeg kan det. Nei, men det stemmer da. Det var en som gjorde meg oppmerksom, en annen som gjorde meg oppmerksom på det òg. For å finne igjen prøve denne. Det er rett og slett en feil i oppgaven. Her. Kanskje jeg skal vise til dere òg. Her er en feil. Det var denne du mente. Ser de hvor hen feilen er òg? Ser de hva som er feil her? Det er jo en kommafeil her. Komma skal være der. 3,02. Da blir det rett. Men jeg har på feil måte fått rett svar. 3,02. Da blir det rett, mener jeg. Slik skal det være. Ja. En canadisk dollar skal være 3,02 New Zealand dollar. Da gir det mening, fordi en canadisk dollar er 0,9 amerikanske dollar. En New Zealand dollar er 0,3. Altså, en canadisk dollar er ca. tre ganger så mye verdt. Altså, vi ser jo dette bare. Dette burde jo jeg ha sett bare med å ren hoverekning. Ca. tre ganger så mye verdt, og da må det bli 3 og ikke 0,3. Bra. Ja, men da viser jo at de følger med. Selve utrekningen, er den grei? Igjen, da. Det er flere veier til mål her, men igjen, kommer du ut med negativt tall, så er det feil. Da er det ingen arbitrasjemulighet. Vi skal komme frem til et positivt tall. Bra. Andre ting? Da blir spenningsgreien, ja. Det er jo en Den er jo sentral, da. Hvis vi tenker ikke arbeidskravet, så var det et spørsmål om dobbeltspending der. Vi kan ta oss i utgangspunkt her. Det andre spørsmålet her. Hva skjer hvis en bruker sender to transaksjoner? Da begge transaksjonene viser til samme innbetaling eller input. Det er mulig å gjøre det. Altså, kanskje ikke ved hjelp av en standard lommebok, men glem det. Det er mulig å gjøre det på en eller annen måte. Det viktige her er at begge transaksjonene er gyldige eller lovlige. Men ikke sammen. Ikke begge to på samme tid. Men isolert sett er begge to transaksjoner gyldige på den måten at de oppfyller kravet til en bitcoin-transaksjon. Men selvsagt, bare en av dem kan til slutt komme inn, bli lagret på blokkjeden. Hvis disse to transaksjonene blir sendt på samme tid omtrent, litt i ulik retning, så vil de komme fram til en graver eller miner
Altså, en miner vil se en av de to transaksjonene først. Og det er jo hipp som happ hvorfor en som kommer først. Og kanskje får to gravere hver sin transaksjon. De begynner da å regne, de inkluderer da den transaksjonen de har fått i ny blokk. Begynner å regne på den. Kanskje to gravere regner på hver sin transaksjon da. De to transaksjonene som begge viser til samme innbetaling. En av de graverne finner da svaret på rekneoppgaven. Hash-oppgaven først. Publiserer da. Får det godkjent. Den transaksjonen. La oss si det er transaksjon A da. Den blir inkludert i blokk. Lagret på blokkskjea. Da vil den andre transaksjonen, når den blokket som vedkommende graver regner på, bli oppløst. Fordi de alltid kunne svare på... Nei, i dette tilfellet så er det egentlig ikke noe antall. Så fort den transaksjonen har kommet i blokk, lagret på blokkskjea, så vil den andre transaksjonen, transaksjon B, bli ugyldig. Da vil hele nettverket se at denne viser til en innbetaling, så alt er brukt. Altså en såkalt UTXO, unspent transaction output. Du kan ikke ha to transaksjoner som viser til samme input. Du kan ikke ha det på blokkskjea i hvert fall. Så fort den ene transaksjonen er lagret på blokkskjea, ser hele nettverket at den andre transaksjonen er ikke lenger gyldig. Så den blir forkastet på nettverket. Her trengs det ikke noe 5 eller 6 nye blokker. Dette skjer så fort de nye blokker er funnet og godkjent, så vil den andre transaksjonen bli ugyldig. Men helt frem til den nye blokken er funnet, så kan ikke vi være sikre. Så kan begge de transaksjonene passe inn i en ny blokk, men bare en av dem. Eksempelet jeg tror vi gikk gjennom tidligere var jo hvis noen bevisst prøver å lure systemet. Sant? De kjøper i vare, samtidig så bruker de samme input og sender tilbake til seg selv. Alice og Bob, klassiske aktørene her. Da kommer det andre elementet inn at den som er leverandør her, den bør jo vente i visst antall blokker, men det er av litt andre grunner enn akkurat det som vi snakker om her. Fordi, da er vi litt inne på et annet spørsmål i arbeids... Ja, men det er et annet spørsmål her. Spørsmål D. Hva skjer det hvis to gravere finner en ny blokk på samme tid? Ja, la oss si at den leverandøren sin innbetaling er i en blokk, og så har en graver funnet i annen blokk på samme tid. Begge to er gyldige. Og så blir spørsmålet da, hvorfor greien er den rette? Og da blir avgjort i neste trinn igjen. Ja, på så vidt, ja. Den som finner svaret på neste blokk, og da er spørsmålet, hva slags blokk har han tatt utgangspunkt i? La oss si det blokk A, blokk B. Vedkommende bygger på blokk A, og finner da den neste blokken først. Da er det greien med blokk A, så blir den gyldige. Blokk B, kanskje da var betalingen til leverandøren, blir oppløst tilbake i mempool, altså mine mellomlagre. Derfor er det viktig for en leverandør, i hvert fall hvis det snakker om litt større summa,
viktig å vente til du er helt sikker på at det ikke blir en forgreining, og at transaksjonen kan bli at blokket kan bli oppløst. Så disse to eksemplene ligner jo litt på hverandre. Det er som et, to transaksjoner som begge viser til samme input. To blokker funnet på samme tid. De minner om hverandre, men det er jo to forskjellige situasjoner da, som blir løst på ulike måter. Det er også viktig å forstå. Ja. Altså hvis de kan, jeg tenker at det bør være nok å skrive ett, to avsnitt. Men igjen da, få fram det som er viktig her. Og det der med to transaksjoner, så er det viktig å få fram én. Begge to er gyldige inntil den ene har blitt plukka opp i blokk, eller inkludert i blokk, lagra på blokktida. Da vil den andre automatisk bli ugyldig. Men fram til det skjer, så er det i grunnen nett det samme hvorfor en av de som til slutt blir gyldig. Vi kan ikke si om det er transaksjon A eller B. Det er nettverket som til slutt, eller det er egentlig graverne som til slutt avgjør det. Og på samme måte med to blokker som blir funnet på samme tid. Igjen, begge de to blokkene tilfredsstiller alle krav, sannsynligvis. Og det er hipp som happ om det er blokk A eller blokk B som til slutt blir den gyldige, eller endelige, om vi skal si det slik. Og det er jo her denne her graveprosessen er så viktig, da. Fordi la oss tenke oss at det ikke var noen slik graveprosess. Da, hvordan skulle en da avgjort hva slags transaksjon som var gyldig? Hvordan skal vi få lagra informasjonen? Vi kunne ha tenkt oss at vi hadde prøvd å velge tilfeldig en som fikk lov å lagre. Men problemet er at det der med tilfeldighet og datamaskiner er to ting som går dårlig sammen. Så er det også lett å lure systemet. Altså, avstemning på internett fungerer dårlig fordi det er så lett å ta kontroll over mange maskiner. Og dermed sikre seg mange stemmer. Så Bitcoin har gjort det på en måte som er umulig å forfalske. Der må du rett og slett regne på i oppgaven for å få lov til å lagre. Og det er bare én måte å løse oppgaven på. Regne gjennom ufattelig mange alternativ. Og så vet vi heller, og så er det en garantert tilfeldig, fordi den hash Oppgaver. Det er en tilfeldig fordeling. Vi vet aldri hvem som vil komme fram til rett svar. De som har mest maskinressurser, altså investert mest i regnekapasitet, vil ha størst sannsynlighet. Akkurat som du tar lodd i et lotteri. Men på samme måte som et lotteri, der òg er det helt tilfeldig. Men hvis du har 10 lodd og jeg har tatt 1 lodd, så har du i utgangspunktet 10 ganger så stor sannsynlighet for å vinne. Og slik er det her òg. Det er tilfeldig, men sannsynligheten øker med økende regnekraft. Så er det en som spør her eller på Canvas om det er tid til å regne ut PIP, altså PIP. Husker de hva det var for noe? Jeg tror det står for Price Interest Point. Begynte å bli usikker nå. Jeg tror det var den samme forelesningen som de korrigerte nå. Den har regnet opp som feil.
om arbitrasje fremmed valuta. Jeg tror kanskje det var her vi hadde det. Price interest point. Så da den minste enheten når vi da sammenligner valutakurser. Og én pipe ett poeng eller point. Og det er da spread, altså differansen mellom tilbud og etterspørsel. Det er da spread, og det blir oppgitt i PIP, PIP. Og du husker jo kanskje at vi bruker ofte fem telljende siffer. Og da tar vi ikke hensyn til desimal punktum eller komma, og rekner med i dette tilfellet da, bid 1,1383, offer er 1,1384. Bid ask et annet ord også for krav, tilbud, etterspørsel. Og her er det en spread på 1 pip. Det er en differanse på 1 mellom de der. De kan jo bare ta det høyeste tallet minus det lengste tallet, så får de spredd på pip. Verre ikke da. Så på det svaret på spørsmålet da, om det er tid til å rekne ut PIP, ja, absolutt, for det er ikke noen vanskelig utrekning. Den er vel ganske rett frem. Ja, hvis de får oppgaver om det, sant, så vil de få da vil de få tall oppgitt, sant? Bid, ask eller tilbud etter spørsel. To tall. Så det er jo, ja. Så er det ganske greit. Andre ting de lurer på. Jeg vet ikke om du fikk svar, Mathia, på dobbeltspending-problemet. Ja. Det hjelper. Jeg tror det hjelper å tenke på det eksempelet, sant? Med de to transaksjonene som blir spredt i nettverket. Og fordi av ulike grunner så kan de komme fram først sist. Helt umulig å vite. Ingen kontroll på det. Begge to kan bli plukket opp helt vilkårlig for en, men begge to kan ikke bli en del av den endelige blokken, selvsagt. Da hadde ikke mye løst, eller da hadde ikke Bitcoin løst dobbeltspendingproblemet. Så hvis de forstår det eksempelet, så forstår de så vidt dobbeltspendingproblemet også. Utfordringen her er vel å forstå denne her rekneoperasjonen, altså det mener den som på en måte graver den, så det er jo nøkkelen til å unngå dobbelt spending. Samtidig så er det litt vanskelig kanskje å se hvordan hindrer deres aktivitet dobbeltbruk eller dobbelt spending.
Jeg vet ikke, de skjønner det kanskje, men det virker som den operasjonen ligger litt på siden av resten av bitcoin-systemet. Men da tror jeg det lønner seg å tenke lotteri. Jeg tror det er den beste sammenligningen vi har. Altså, graverne deltok i et lotteri. Vi kunne arrangert et lotteri i stedet for å ha den enorme energi. Bruken. Det er jo et punkt som vi kanskje har brukt litt lite tid på da. Da får vi vurdere senere kurs. Altså, bitcoin krever enorme energimengder for å bli opprettholdt. Vi har vært inne på det, men kanskje vi skulle gått enda og nøyere gjennom det. Men i stedet for energi så kunne vi hatt et vanlig lotteri da. Vanlig lotteri. Nei, det er det som er problemet. Det er vanskelig å arrangere et rettferdig lotteri på internett. Ja, hvis du kjenner deltakerne, og hvis du har klarert det og gjort alle undersøkelser, ja, da kan du ha et lotteri. Men hvis ikke du kjenner deltakerne, og du må rekne med at her er noen som prøver å lure systemet. Hvis du visste at alle var ærlige her, ja, det var jo ikke et problem. Da var det jo... Da har du jo ikke verden sitt ut det kan gjøre i dag på noen områder. Bitcoin tar seg utgangspunkt at ikke alle er ærlige. Her finnes det folk som vil lure systemet. Vi må lage et system som hindrer lureri, svindel. Og da er det proof of work som har vist seg å være den, til nå, den metoden som fungerer best. For å arrangere lotteri, kaller det da. Lotteri for å trekke vinneren, for da får lagret i ny blokk. Men vinneren får jo også ny valuta. Så lønn for strevet. Annerledes i kontrollert, kjørstrekk, lukka blokkje, der er jo nettopp alle aktørene forhåndsgodkjente, klarerte, altså, alle er på en måte innenfor et felles område, felles interesse. Da er det mye enklere. Da kan du egentlig bare gå på en gang og lagre nye blokker. Og du trenger da ikke noe ekstra insentiv. Og du har heller ikke bruk for kryptovaluta i blokkjea. Store spørsmål er jo, hva skal du med i blokkjea i litt tilfelle da? Det er jo da jeg og mange med meg lurer på da. Hvorfor vil du da bruke blockchain-teknologi? Blockchain-teknologi, hvis du ser på det opp mot en database-teknologi, så er den ekstremt ineffektiv. Vi har ikke vært inne på akkurat det der. Vi skal heller ikke gå noe nærmere inn på det. Og da forstår du jo at jeg kommer ikke til å spørre om akkurat da på eksamen. Men det er et viktig spørsmål likevel. Hvorfor vil du bruke blokkje i et slikt system? Hvis du heller kunne brukt din database? Jeg tror det er mange som ikke har tenkt nøye nok å gjøre noe da. Ja, det er i den opprinnelige bitcoin-koden så er det en del feil. Programmeringsfeil. Det er ingen kode som er, altså feil finnes det i all programvare, så å si all programvare. De flere kodelinjer, de større program, de flere feil. I bitcoin er det mange kjente feil. En del av de har vært rettet opp. Noen feil, blant annet en som du er inne på, en intellifeil, rett og slett. Den er der fortsatt, fordi å korrigere den feilen er litt risikabelt. Og da har utvikleren tenkt seg så, ok, vi vet om denne feilen,
Vi jobber oss rundt den, og så lar vi den bare være slik. Den feilen er der fortsatt, og den kommer sikkert til å være der i all framtid. Fordi utviklerne har tenkt at det er for risikabelt å fikse på den. Men det der med 2016-blokker, ja. Det er jo den avstanden mellom hver justering av vanskegraden. 2016-blokket. Hvorfor det 2016? Det er ikke peiling. Ingen som vet det. Altså, det er bare sett. Hvorfor er det 21 millioner bitcoin? Bare tenk på et tall. Altså, Satoshi Nakamoto har jo tenkt at ok, vi justerer vanskegraden ca. hver 14. dag. Og hvis det er 10 minutter med å blokke den, ja, da blir det 2016-blokket. Så da er det sett i koden. 2016-blokket. Hver 14. dag blir vanskegraden justert. Det er litt lang, det er en lang periode. Og det har vist seg at dette kan få en del uheldige følger. Særlig hvis det skjer en splitting, en omstridd splitting, hard fork. Det har jo gjort det. La oss si at det skjer en splitting, to kjeder. Halvparten av graverne, kanskje mer enn halvparten, de fordeler seg da på de to kjedene. Plutselig blir da, la oss si at dette skjer rett etter at vanskegraden har vært justert. Plutselig så dropper, så går reknekapasiteten på den ene greinen ned til det halve. Vanskegraden er den samme. Hva skjer da? Det er dobbelt så lang tid mellom blokken. Plutselig får du 20 minutter mellom hver blokk. La oss si at den ene greien mister 90% av reknekraften da. Har bare 10% av reknekraften. Da går det plutselig 10 ganger så lang tid mellom hver blokk. Og det vil ta. Og ikke bare da. Når blir vanskegraden. La oss ta det første eksempelet da. Reknekraften blir fordelt med 50% på hver kjede. Det tar dobbelt så lang tid å finne nye blokker. Når vil vanskegraden da bli justert neste gang? ganger 2. Det går faktisk en måned før vanskegraden blir justert. Tenk hvis rekningskraften går ned til en fjerdedel da. Så vil det ta 2 måneder. Vi ser at det her er potensielt et, kan være et kjempeproblem dette her. Nei, det var et stort spørsmål da når splittingen i Bitcoin Cash skjedde i for 2 år siden vel. Da var det en frykt for at noe lignende kunne skje. Hvis de miste mye av gravekapasiteten på Bitcoin Core, altså de som ikke tvinget fram splittingen, så kunne det jo komme i trøbbel. Plutselig kunne det bli lang avstand mellom blokkene, lang tid før neste justering. Bitcoin Cash, den som da splittet ut, de opplevde jo nettopp da stor variasjon i hash rate, altså reknekraft. Og de måtte inn med nye mekanismer for å rekne ut vanskegraden. De måtte justere den mye oftere, og så måtte de ta høyde for den store variasjonen. Fordi Bitcoin Cash bruker akkurat samme hash-algoritme som Bitcoin Core. Så hvis du eier graveutstyr, så kan du velge, vil du rekne på Bitcoin Cash eller vil du rekne på Bitcoin Core? Det som skjedde var at de flyttet og rekne kapasiteten fra den ene kia til den andre, alt etter hva som var mest lukrativt. Dermed ble det store fluktuasjoner i reknekraft og store problemer. Særlig for Bitcoin Cash da. Så dette er, ja, da er det en utfordring. Da er det en
det er en svakhet i bitcoin-systemet, at det er så lang tid mellom justering og vanskegrad. Nå skal vi se om jeg skal ta en pause her, og så skal jeg skal ta et spørsmål til som kommer her. Brenning av penger. Hvordan blir det gjort? Altså, vi var inne på ulike konsensusmetoder. Proof of work har vi gått nøye gjennom. Det er Bitcoin sin metode. Vi har nevnt så vidt andre metoder. Proof of stake. Du setter også inn noe av beholdningen din til depositum. Du satser da, la oss si at du eier Ether. Satser 100 Ether, og så får du lov å lagre neste blokk. Hvis du finner på noe tull, så mister du alt. Hvis du ikke finner på noe tull, så får du tilbake de 100 Ether pluss en belønning. Du kan se at det er nesten en slags rente på beholdningen din. Det er proof of stake. Og så finnes det varianter av proof of stake også. Men brenning, det er jo da proof of burn. Da beviser du at du har brent, eller altså tilintetgjort kryptovaluta. Du sender da kryptovaluta til de adresser som ikke kan, da de ikke kan få det tilbake. Altså da må du sender de til adresser der den private nøkkelen beviselig ikke finnes eller er ødelagt. Det finnes måter å gjøre dette slik at det er beviselig at sender du det til din adresse, så er det umulig å få pengene tilbake. Dette blir gjort i ulike kryptovaluta. Nei. Det kan være ulike grunner til å gjøre det. Altså, jeg nevnte vel denne kryptovalutaen Stellar, som nett brende stor del av beholdningen. Jeg tror de gjorde det fordi det var stilt spørsmål om hvem er det som eier den store beholdningen her? Er det noen få som sitter og holder på store summer? Det er voldsomt uheldig for tilliten til systemet. Og så, det var litt av grunnen til at de gjorde det, tror jeg. De kvittet seg med store mengder for å bli kvitt den mistanken. Det andre var kanskje at de ville løfte kursen. Hvis de brenner store mengder av valutaen, så vil kursen stige, i hvert fall på kort sikt. Om man vil holde seg høyere, det er jo et annet spørsmål da. Men for Stellars del, så steg jo kursen 20% med en gang dette var kjent. Jo, men da tenker du på brenning på en litt annen måte. Her er det på en måte en ja. Motivasjon. Ja, motivasjon for mange, for kanskje de fleste, for å kjøpe kryptovaluta er jo håp om kursstigning. Så proof of burning kan jo være en måte å få opp kursen på. Men noen må jo, altså, du ville vel neppe, hvis du hadde investert i bitcoin, så ville du vel neppe ha brent en del bitcoin for å få opp kursen. Da hadde du samtidig øyelagt din egen beholdning. Dette er mest vanlig da det er en gruppe av stiftere eller eiere i en stiftelse som sitter med en del av beholdningen. Også at bitcoin er ulik de fleste andre kryptovalutaen på den måten at det der ble det ikke laget valuta på forhånd. Alt har vært grevet fram. Hver eneste bitcoin er et resultat av mining-operasjonen.
Men andre, de fleste andre kryptovalutaer, de starter med De bare sier at vi starter med så og så mange penger. Og så kan de kanskje øke med graving. Men de starter ut med at de bare definerer. Vi har 1 milliard mynter i utgangspunktet. Og de har vi fordelt slik og slik. Halvparten auksjonerer vi ut. Halvparten beholder vi i en stiftelse. Eller vi sitter på det privat. Det er alle mulige modeller her. Og den metoden er litt suspekt. Fordi en liten gruppe folk sitter og kontrollerer store deler av beholdningen. Og du kan ha grunn til å spørre om motivasjon og hvordan de vil oppføre seg. Så her er bitcoin ulik. Alt er grevet fram. Og selvsagt så er fordelingen litt ujevn, fordi i starten var det jo bare noen få som deltok i dette. Og de fikk jo da naturligvis store mengder bitcoin. Da skal vi se på digitale signaturer. Da må jeg først se på Det var altså 8.10. Denne her, tenker jeg, er sentral. Altså for de som eventuelt ikke får fram det på skjermen, så er det altså presentasjon 8.10. og den figuren som heter 'Digitale signaturer'. Trinn for trinn. Ja. Hva er en digital signatur, og hvordan blir den laga? Det er ganske viktig. Vi starta ut med en I bitcoin så er utgangspunktet en melding. Vi kan si at det er en melding som består av en input, en eller flere input, altså innbetalinger. Tidligere innbetalinger. Det er en del av meldingen. Adressa til den som skal motta bitcoin, er en annen del av meldingen. Antall bitcoin oppgitt i Satoshi. En tredjeopplysning. Ja, så kan du si at en bitcoin-melding består av de pluss en del andre ting. Her har jeg brukt en PDF som utgangspunkt for digital signatur. Men det kunne like godt ha vært i bitcoin, så ville det være den transaksjonen, altså meldingen, som blir sendt fra den som overfører. Og den blir da typisk sendt fra i bitcoin lommebok. Så vi lager en hash. Og den meldingen PDF-en. Men tenker ikke at dette er da La oss si at dette er bitcoin-transaksjonen. Lager en hash, altså et fingeravtrykk, dokumentavtrykk av meldingen. Meldingsavtrykk. Vi krypterer meldingsavtrykket med den private nøkkelen vår. Det skjer i bitcoin-lommeboka uten at vi tenker over det. Men det er det som skjer bak scenen her. Ja, da. Ja. Når jeg sier at adressa til bitcoin-mottakeren er med i meldingen, så er det egentlig en, det er flere måter å betale på, men vi kan gjøre det litt forenklet. Da er det en hash av den offentlige nøkkelen.
Det er ikke den offentlige nøkkelen slik i klartekst. Det kunne jo ha vært det, fordi privat offentlig nøkkel, privat hemmelig, strengt hemmelig, ikke vist til noen. Offentlig nøkkel, den motsvarende offentlige nøkkelen, kan du dele med alle. Så på en måte så kunne du jo den offentlige nøkkelen vært en del av meldingen uten at du har gjort noe med den. Det er en sikkerhetsmekanisme som gjør at den blir kjørt gjennom en slik hash-funksjon. Nei, den offentlige nøkkelen er jo altså den private nøkkelen og den offentlige nøkkelen i slik offentlig nøkkelkryptografi. Det er egentlig to store tall. Som er matematisk forbundet på en spesiell måte. Men altså, vi kunne ha bare oppgitt den offentlige nøkkelen omtrent sitt kontonummer i en bitcoin-transaksjon. Og for forenklingen sin del så kan vi godt tenke slik, men bak scenen her så skjer det noen slik transformasjoner. Altså det blir gjort en hash av den offentlige nøkkelen, men det er sant. Så her er det på en måte en dobbel hash. Det er først en hash av den offentlige nøkkelen, og så blir hele meldingen laga en hash i meldingsavtrykket. Ja, det er altså den hashen av offentlige nøkkelen. Det er jo på en måte adressa, mottakeradressa og kontonummer, om du vil. Det hele da blir da kryptert med den private nøkkelen til avsenderen. Og det er dette som er signaturen. Det er dette som er digital signatur. Det er en kryptering av et meldingsavtrykk. Det er den digitale signaturen. Den signaturen den blir sendt sammen med opprinnelig melding, eller den opprinnelige teksten, transaksjonen, om du vil. Og mottakeren må da forsikre seg om at dette stemmer, og gjennomføre en lignende operasjon. Først tar han signaturen. Dekrypterer han med den offentlige nøkkelen til avsenderen. Husk at det er ikke den vi tenker på bitcoin-transaksjonen, så er det er ikke den offentlige nøkkelen til mottakeren. Det er den offentlige nøkkelen til avsenderen. Så da dekrypterer den som motsvarer den private nøkkelen. Så kommer det fram et meldingsavtrykk. Du går egentlig den andre veien her. Det er bare at du bruker den offentlige nøkkelen i stedet for den private til å låse opp. Du får fram meldingsavtrykket. Og så må du som mottaker må du sjekke at det meldingsavtrykket er det samme som det der. Så gjør du akkurat det samme som her borte. Du kjører dette tilfellet bitcoin-transaksjonen gjennom en hash-funksjon, får et meldingsavtrykk. Sjekker da mot det meldingsavtrykket du har fått. Hvis de to er like, da har du fått svar på at den signaturen der er gyldig. Ingenting i meldingen er forandra, for da hadde ikke du fått det samme meldingsavtrykket. Altså hvis du tenker bitcoin-transaksjonen her, ingenting i transaksjonen er forandra underveis. Og du kan være sikker på at det er denne personen, den som eier den private nøkkelen, det er bare den som kan ha laga denne signaturen. Ingen andre. Det er de to tingene du kan være sikker på. Én, bare avsenderen kan ha signert dette. To,
Transaksjonen kan ikke ha blitt forandra underveis. Det som er litt forvirrende, er at vi snakker om to ulike offentlige nøkler her. Denne offentlige nøkkelen, den er jo avsender sin. Men den offentlige nøkkelen som ligger i transaksjonen, det er jo mottakeren sin. Men vi ser ikke på den akkurat nå. Da blir i neste omgang blir den sjekka. Men akkurat i denne operasjonen så ser vi kun på avsender. Avsender sin offentlige nøkkel. I neste omgang, det er det som skjer før, eller la oss si at dette er Ingvild og sender til Linda. For at Ingvild skal få brukt den input som hun da bruker i transaksjonen til deg, så må hun bevise at hun har den offentlige nøkkelen som er oppgitt i innbetalingen til henne. Husk at en bitcoin-transaksjon inneholder input-verdier, bitcoin-kontonummer, som da er offentlig nøkkel til mottaker, og så er det gjort noe greie med den, men ikke bryr dere om det. Offentlig nøkkel til mottaker, og så noen ja, antall bitcoin, forskjellige ting. For at du skal få bruke den, for at du skal få sende den videre, du får bruke den, så må du bevise at det er din offentlige nøkkel. Og det gjør du med den private nøkkelen din. Det er på den måten du beviser. Det er kun du som da kan bevise at du er den offentlige nøkkelen som er oppgitt i transaksjonen, det er din. Eller du beviser det med den private nøkkelen din. Det skjer før du kan få sendt den videre. Når du har bevist det, så kan du oppgi Linda sin offentlige nøkkel, sende bitcoin videre. For at du skal få brukt det bitcoin du har fått av Ingvild, så må du igjen bevise at du er den rettmessige eier av den offentlige nøkkelen. Kontonummeret, om du vil. Du må bevise at det er din konto, din offentlige nøkkel. Dette er ganske komplisert, litt forvirrende. Det skjer på så mange planer her. Det er jo en tegning i Bitcoin white paper. Så vidt det illustrerer. Skal vi se om jeg har den her, eller om den er en tidligere. Den er nok en tidligere presentasjon. Men la oss hente opp den da. Skal vi se litt på den figuren. Prøver den med. Og ikke den, men da er det kanskje neste. Her er den figuren som vi bruker en del. Da må vi bruke de små grå litt, kjøre litt på for å få det. Sant. Det er visst flere som må bruke små grå her. Her da.
Denne tenker jeg på. Denne er den opprinnelige, altså i Bitcoin-dokumentet. Han forklarer da denne rundgangen, egentlig. Og dette er jo i transaksjonene utgjør òg i Kia. Her kommer transaksjonen inn. Forma en hash. Så da er signert med eier null. Eier null, han er her. Han sier ikke mye. Dette er eier én. Én, to, tre. Her har vi null, for å forstå hele kida her. Eier null har overført bitcoin til eier én. Og han har signert den meldingen, transaksjonen, med sin egen signatur. Og det er eier én sin offentlige nøkkel som ligger her. Og da blir sjekka. Når eier én så skal overføre til neste eier, så signerer han meldingen med sin egen privatnøkkel, oppgir neste eiers offentlige nøkkel. Ja, og slik. Slik går dette her på en måte i IKEA. Men jeg må bruke litt tid på å forstå den prosessen her. Eier 1, han må vise at det er han som har den offentlige nøkkelen. Hvis ikke så får han ikke brukt det bitcoin det sender. Altså kun den som kan bevise at de har den offentlige nøkkelen der, den er den rettmessige eier. Jeg vet ikke om dette ble noe klarere, men husk, en digital signatur, det er egentlig en kryptering av et meldingsavtrykk. Først lager vi et meldingsavtrykk på bitcoin-transaksjonen. Så signerer vi den ved å kryptere den med den private nøkkelen vår. Det er viktig. Og så er det også viktig å huske på, det var vel en av spørsmålene i arbeidsoppgaven. Hvorfor kan en bitcoin-transaksjon sendes på et åpent, usikret nettverk? Du kan koble deg opp mot hva som helst slags wifi-nettverk i verden, og du kan gjennomføre en bitcoin-transaksjon uten at du trenger å være redd for noe. Ja, og hvorfor da? Du trenger i hvert fall ikke være redd for at bitcoin-transaksjonen skal bli hacka eller gjort noe med. Han gjør det samme som vi viste med denne gjennomgangen av en digital signatur. Han ser at han får
Mottakeren dekrypterer den meldingen med avsenderen sin offentlige nøkkel. Og så sjekker han at han får den samme hashen, så at ikke det er noen ting endrer underveis. For det er de to tingene som gjør at en bitcoin-transaksjon kan sendes over et åpent nett. Det ene er den inneholder ingen hemmelige opplysninger. Offentlig nøkkelen, hvis nå er jo den på sett og vis skjult ved hjelp av hashtag, men den kunne vært åpen, den òg. Det hadde ikke gjort noe. Offentlig nøkkel er jo kjent, så det er ingen hemmeligheter. Det er ingen hemmelighet i input-transaksjoner, i antall satoshi. Altså, han inneholder ingen hemmelige ting. Det er det ene. Det andre er at siden den er sikra med en digital signatur, så kan ikke meldingen, innholdet i meldingen, for da ligger det i klartekst, det kan ikke endres. Hvis du prøver å endre, f.eks. prøver å legge inn i ny mottakeradresse, stemmer ikke signaturen lenger. Han kan ikke endres, han kan bare sendes videre. Det eneste en, noen som snapper opp den meldingen, kan egentlig bare sende den videre. Kan ikke gjøre noe egentlig, men du får ikke gjort noe med den meldingen. Og det er jo i motsetning til en kredittkortbetaling. Der ligger jo hemmeligheten inne i betalingen. Kredittkortnummeret ditt, utløpsdato og denne her såkalte CVC-koden ligger jo innbakt i transaksjonen. Den må jo sikres. Hvis du har de opplysningene, så kan du jo misbruke dem. Litt tricky, den der. Jeg kan berolige dere med at det kommer ikke til å gå inn på så detaljerte ting som vi har snakket om nå. Ikke så langt ned som dette. Så de må løfte dere et hakk i de spørsmålene de får, og så prøve å se på litt mer overordnet prosess. Ikke grave ned i altså, skal ikke forklare hvordan denne figuren her kan. Dette er Vi bruker litt tid på å få hodet sitt rundt dette her. Så vi utnytter litt mer overordna forståelse. Det var digitale signaturer og en bitcoin-transaksjon. Det er jo sentralt, da. Det er det. Men igjen, ikke på et så detaljert nivå som vi har gått inn på nå, da. Jeg forventer ikke at de skal forklare, som jeg sa, en slik figur og i detalj. Men jeg forventer at de skal forstå hva som skjer i en bitcoin-transaksjon, slik på litt mer overordnet nivå. Ingen nye spørsmål her. Andre spørsmål? Det er jo klart det er mye vi kunne ha diskutert, sant, men ja. Utvikler, vi snakker om viktige bitcoin-grupper. Og da løfter vi jo fram særlig tre grupper, da. Det her maktfordelingsprinsippet. Utviklerne, det er jo alle som deltar i utviklingen av bitcoin. Hvem som helst kan gjøre det. Du må jo
Altså hvem som helst, sier jeg, men du må jo ha en viss teknisk kompetanse. Altså du må jo kunne programmere, det er jo én ting. Du må forstå bitcoin ganske grundig teknisk. Og så kan du sende forslag. Koden ligger på GitHub. Og GitHub er jo et system for vedlikehold og utvikling av åpen programvare. Det har hjelpemiddel for å håndtere innspill fra utviklere. Hvis du kommer på en genial ting, for eksempel så vil du løse dette problemet med at vanskegraden blir justert bare hver 14. dag. Kanskje du har funnet en måte å redusere den til en gang hver dag. Bare for å ta et eksempel da. Og du har en eksempel på en kode som gjør at dette vil fungere. Sender du det inn til hjelp av GitHub, så vil resten av utviklermiljøet vil se på dette her. Diskutere det. Finne ut om det er en god idé. Vil det fungere? Hva er risikoen her? Det må testes ut. Ja. Og kanskje blir det da bestemt at dette skal inn i neste oppgradering av bitcoin-programvaren. Det er opp til hele miljøet, egentlig. Og akkurat hvordan det blir bestemt, det er jo ikke noen avstemning her heller, det vil jo ikke ha fungert. Sant? Her er det mer at det er stort sett enighet i miljøet om at dette er en god ting. Kan de være sikre på at dette ikke skaper problem, at det er uttestet nok? Kan det hende at det da blir tikket inn. Så hvem som helst kan komme med forslag, hvem som helst kan gå inn og kommentere forslag, hvem som helst kan kritisere, komme med motargument. Altså, det er en åpen diskusjon her. Det er to eller tre personer som har, jeg tror det er to personer som har rettigheter til å iverksette, altså til å gjøre selve oppgraderingen av bitcoin-koden. Den er begrenset til to utviklere. Men de bestemmer jo ikke, de gjør jo bare, det er de som får lov å trykke på knappen, sant? Men de trykker på knappen når alle er enige, og de trykker ikke på knappen hvis de er uenige, sant? Utviklingen av bitcoin-programvaren er akkurat slik som andre åpne programvarer. Hvordan det er bestemt at det er akkurat de to personene, det er jeg litt usikker på. Det er to-tre sentrale personer i miljøet, har vært med i lang tid. Så de har på en måte vært utpeket av miljøet samlet sett, vil jeg tro. Jeg vet ikke. Det her er jo ikke vanlige tilsettingsprosedurer. Det er bare at de, kanskje mange har pekt på disse to-tre gode kandidater. Jeg vet ikke. Vi skal se et spørsmål her. Praktisk spørsmål. Ja, det her med at Canvas er, jeg har sagt at jeg skal også legge ut oppgaven på Canvas. Kan en da levere ved hjelp av Canvas? Ja, jeg vil si ja, men dette skal jeg sjekke med eksamenskontoret etterpå. Og så skal jeg legge ut svar på Canvas, så følg med der da. Ja. Det har jeg ikke fått da. Jeg skal snakke med deg slik at men for sikkerhets skull så blir oppgaven lagt ut på Canvas. Og jeg, så sant det er ikke formelle hindringer, så vil jeg jo si at da kan de jo levere der. Jeg skal sjekke det. Det hadde jo bare,
For meg hadde det vært enklere om jeg kunne gjort dette her i Canvas uten å blande inn Viceflow. Nei, altså det er jo problemet i Canvas. Det er klart at der er et lite men. Det er klart da, at det, så de må nok få en lenke til Viceflow, ja. Det skal komme, og det pleier å komme Nei, men dette skal komme. Men det er jo klart et godt poeng da, at du kan i grunnen ikke levere. Hadde du kunnet anonymisert det, sant, så var det en annen sak. Men ja. Jeg skal ta opp med eksamenskontoret. Det er jo de som ordner det og legger til rette. Men de vet jo at det er eksamen i morgen. Ja. Jo. Jeg har jo sendt oppgaven til deg, slik at alt skal jo være Ja. Jeg har fått tilbakemelding om at det er mottatt. Men jeg skal ringe deg etterpå. Ja. Jeg har gått gjennom lista med eksamenskontoret. Alle som er godkjent og ikke godkjent. Nei da, du skal få lov, og du skal få levere. Om du så kommer på døra imellom. Men følg med på Canvas, da, på kunngjøringa jeg skriver der. Ja. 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 Jeg tenker da på det her maktspillet mellom de ulike gruppene, for eksempel. Vet ikke om du husker at jeg gikk gjennom et tenkt eksempel. Det var et innbrudd nå i år på en vekslingstjeneste, Binance. Og eieren, han av en eller annen merkelig grunn, så foreslo han at de skulle gjøre om den transaksjonen. Så ta tilbake de stjålne bitcoin, da. Det er på en måte I bitcoin er det uhørt. Hvis du bryter den Altså, bitcoin er jo, det skal jo da være uforanderlig. Immutable. Det skal ikke være mulig å forandre bitcoin. Blokkia. Hvis du hadde gått inn på noe slikt, så ville det ha rokka alvorlig ved bitcoins tillit. Men det ble en interessant diskusjon i kjølvannet, fordi da kunne en egentlig se hvordan spillteorien var i bruk mellom i dette tilfellet gravere, eller de som da ville gjøre om transaksjonen, og den som da hadde tatt bitcoin. Flere ting hacken kunne ha gjort, så et slags motsvar mot et forsøk på å gjøre om. Så selv om det er egentlig utenkelig at en bitcoin-transaksjon skal bli rullet tilbake eller omgjort, så var det en nyttig påminning om hva slags makt ulike grupper
Ja, i dette tilfellet vil det da være og flere involverte. Graverne ville være helt nødvendige i en slik operasjon, fordi du måtte ha hatt mer enn 50% av gravekapasiteten for å få omgjort. Da måtte, altså for å omgjøre en bitcoin-transaksjon, så alt er kommet på blokkida, så må du lage alternative blokker. Du må bygge i alternativ blokkjede fra det punktet, helst blokket før da. Ta vekk den transaksjonen som du ikke vil godkjenne, og så lage nye blokker. For å få til det, så må du i hvert fall ha mer enn halvparten av regnekraften i nettverket for å kunne gå tilbake. Fortsatt vil det være vanskelig. Du måtte ha gjort det så fort som mulig, for til lenge du venter, til mer arbeid måtte du da gjennom. For noen, en del av graverne ville kanskje ikke være med på det. De ville fortsette å rekne på nye blokker. Du måtte både rekne på gamle og på nye. Ved anpusten og mindre. Du måtte da holde tritt med blokkida samtidig som du gjorde om tidligere blokker. Det ville kreve stor del av reknekapasiteten. Så måtte du prøve å hindre at en hacker brukte bitcoin videre, sender det videre, kanskje flere transaksjoner. Til verre ble det å gjøre om transaksjonen. Det ville koste mye å gjøre om blokkjeden i form av regnekraft før graverne. Hvordan skulle de betales for det? Tjuven kunne jo ha tilbudt seg å betale graverne en liten sum for å la være, og de ville komme bedre ut. Brukerne, fullnode brukerne, det ville ha krevd en endring i programvaren òg. Brukerne kunne jo ha, hvis de var uenige i dette her, kunne de ha litt vært å ta i bruk nye programvaren, og slik sett forkaste de nye blokkene. Dette er jo på en måte spill, dette er jo da spillteorien i på en måte fri utfoldelse, hvis noe slikt skulle ha skjedd da. Det var så nyttig å reflektere rundt, selv om det er vanskelig å tenke seg at dette ville vært gjort i praksis. Men det kunne ha vært gjort, og det ville vært vanskelig å gjennomføre det av de grunnene. Vi vet at i Ethereum så ble dette gjort i 2016. Stort hack. Tap av store mengder ether. Kryptovalutaen ether. Så bestemte da de som hadde mest innflytelse på Ethereum-blokkjeden, og bestemte da at dette gjør vi om. Gå tilbake til det punktet, gjør om transaksjonen. Da var det en stor diskusjon. Mange mente dette ikke burde gjøres, men det ble gjort likevel, og vi fikk en hard splitting i Ethereum Classic, så da ble det mye mindre. Det var de som ikke ville at det skulle gjøres endringer, og vanlig Ethereum, da det ble omgjort. Men dette er enklere å gjøre i Ethereum, fordi de bruker et annet kontoprinsipp enn bitcoin. De bruker ikke denne UTXO-metoden. De bruker noe som ligner mer på vanlig konto, nettbankkonto. Ja. Ja. Utviklerne er jo også viktige her. De kunne jo også velge, ville lage den, ville gjøre den endringen, så del av nettverket foreslå, åpne opp for at transaksjonen kunne gjøres om.
Det kan godt hende at de òg ville motsette seg da. Men så kan det òg tenkes at deler av utviklerne ville gjøre det, slik som i Ethereum-prosessen. Deler av utviklerne var imot, andre deler var for. Og koden kan jo endres av hvem som helst, sant? Så det er jo ikke vanskelig å lage den endringen. Det er vanskelig å få oppslutning om bruken. Hvem som helst kan gjøre den endringen, legge den ut. Men hvis ingen tar den i bruk, så er det dødfødt. Men utviklerne har òg en stemme her, ja, i den prosessen. For det avhenger av at de òg er med på å endre programvaren. Så Binance-eksempelet er på en måte et godt eksempel på å belyse de ulike interessene og den kampen, om du vil, som ville oppstått hvis en prøvde å gjøre noe slikt. Da er klokka snart 12. Da er det bare å stålsette seg til eksamen. Ikke være redde for dette her fikser de helt greit. Ingen grunn til å være bekymra, tror jeg. Skal bare få orden på innlevering og de tingene der, slik at de i hvert fall får opp eksamensoppgaven. Og da regner jeg med skal gå greit. Nei, ja og nei. Jeg var inne og leste om den jeg leste en TV2-artikkel om den episoden da. Jeg gidder ikke betale 99 for å se. Det er litt kjipt da, men jeg leser jo om den historien. Det var jo artig da. Og jeg skjønner jo hvordan Sturle har blitt brukt, misbrukt. At han gjorde ikke han det? Nei, for det er jo Men hun dama som ble lurt, da, hun ble jo bedt om å betale inn en sum til en konto som Sturle disponerer. Og han svindleren, da, han har jo kontakta Sturle og fått Sturle til å tro at det er han som har betalt inn. Og så har svindleren oppgitt i bitcoin-adressa som Sturle har betalt ut bitcoin til. Spørsmålet er jo da, kunne Sturle ha Burde han ha gjort noen undersøkelser for å finne ut litt mer om det der? Problemet er at han aner jo ikke hvem som eier den bitcoin-adressa som blir oppgitt. Han har ikke noen måte han kan finne ut at det er hun som har betalt inn, som òg eier bitcoin-adressa. Det er der problemet ligger. Så jeg vet ikke hva han sa i når han ble intervjuet om det. Nei, men jeg skjønner jo at det er jo en litt kinkig sak for han da. Fordi han blir jo da brukt i en svindel, og han er på sett og vis delaktig. Han er jo ikke delaktig i svindel, da, men hans vekslingstjenester gjør jo at dette blir mulig. Men problemet er jo at hvis jeg skulle lure deg på samme måten, da, så ville jeg ha fått deg til å betale inn Først hadde jeg kontakta Sturle og sagt at jeg kjøper en bitcoin av deg. Så får jeg oppgitt Og så oppgir jeg bitcoin-adressa til han. Og så får jeg oppgitt kontonummeret jeg skal betale inn. Og så kontakter jeg deg igjen og sier at for at du skal få bitcoin, så må du betale inn den summen der til det kontonummeret. Det gjør du. Og når Sturle har fått de pengene på kontoen, så betaler han ut til den bitcoin-adressen som han har fått oppgitt. Så dessverre ikke de, men meg. Ja, det er litt sånt. Her kommer vi jo inn på det med bitcoin og identitet og KYC og know your customer. Hele poenget i bitcoin er at det ikke skal være noe identitetskontroll.
Et sånt. Ja, du må kanskje stille noen krav til altså, du betaler jo ikke inn. Vet ikke hvor mye var det snakk om her, da? Altså, det er helt sjokkerende hvor folk er villige til å gjøre. Ja. Det er en dårlig historie for bitcoin. Dårlig PR, absolutt. Og det er jo dårlig PR for Sturle òg, selv om han ikke han på sett og vis er uskyldig i dette, så vil det uansett ikke være bra for han heller. Og bankene, han prøver jo å få bankkonto til et AS, og de vil jo peke på se her da, se hva som skjer på vekslingstjenesten din. Hvis han ikke hadde stilt opp, så hadde det vært enda verre, da. Men ja, men jeg skulle gjerne sett hvordan han opptrådte der. Ja, kanskje jeg skal betale deg 99 likevel. Er det det? Ja, det gjør jeg jo ofte. Ja, slik som de gjør det. Sånn. Ja. Men jeg gikk inn, jeg klikka jo på Jeg fant jo fram til den episoden, da. Men da var det tre alternativ. 99 kroner eller mer og mer. Ja.